Dette er dagens overskrifter. Ocean's 11 dekkslipp. Superkidsen 2011 ute med dekk. Hurra meg rundt, hora seg rundt denne helgen. Jeg sitter her i studio med Ocean's 11-kara, og boys, i dag slipper dere dekknavnet. Tjena Nesbru-folket, det er Kalle her. Låt meg representere årets Nesbru-buss 2011. Altså, Ocean's 11 er jo dritfett dekknavn, men det er ikke noe tvil om at det er det mest lekkende dekknavnet i hele busshistorien, eller hva, Karl? Nei, da har du helt rett, Andreas. Det er ikke konstigt at folk vil vete navnet vårt. Jeg tror ikke det bare er Ville M og Kaja som er sugen på litt Oceans. Men hva synes dere egentlig om de andre bussene? Karpe nok dem? Kanskje årets kleineste slipp? Ja, fy faen! Kleinere dekknavnslipp skal du faen meg lete lenge etter, ass! Det er, altså, misforstå meg rett, det er en fet jentegjeng, men litt ironisk at de har grip natten som slogan når halvparten sovner på fest. Det bringer oss også til en annen klein buss. Hurra meg rundt. Ja, fy faen, hørte at de hora seg rundt i helgen med han der Roy fra Bleiker. 35 eller noe. Faen, jeg går på Bleiker 15 år på rad for å fullføre den jævla knarkeren der. Det er vilt, altså. Men vent litt, nå har vi et medlem fra Hurra meg rundt på tråden her. Altså, jeg synes ikke dere skal snakke dritt om Hurra meg rundt. Vi er en skikkelig fin jentegjeng, og vi er bare utrolig søte jenter, som bare er ute til å ha det gøy. Og bare fordi vi har begynt å bevege oss litt oppover på aldersstigen nå. Vi er på 86-87, kanskje. Dere går nedover, vi går oppover, vi vil ha gamle karer. Det er det vi liker, så ja. Takk til Hurra meg rundt. Det er overraskende hvor mye svarteruss det er på Nesbru i år, og hva synes dere om rock'n'roll, gutter? A.K.A. The Dream. Ja, de brukte hele budsjettet sitt på rutebuss og film, og ikke minst ulovlige stoffer. Filmen, den var jævlig syk, så det skal de ha credits for. Og da vil jeg bare takke for oss. Vent litt der. Vi ser ut til å ha et lite teknisk problem i studio her. Hvem er det? Det er gutta, chillen, det er bare meg, Skipping. Men hva faen, Skarpen, hva gjør ni her? Gutta, jeg måtte bare komme innom liksom. Dere spiller inn i lydstudio før vi skal slippe. Det er så jævlig originalt, og det er så drøyt liksom. Og Barn av Regnbuen, vi hadde jo tidens dårligste slipp. De var så dårlige, jeg liksom husker også, vet du. Vi har bare en sånn stygg logo, Erik og Chris på låta liksom. Det er så dårlig. Men gutta, dere pisser. Barn av Regnbuen, vi legger oss i støvet. Vi er en gjeng med tullinger. Bare ta det liksom. Vi driter i det. Ja, Takk til Oceans-gutta, og ikke minst Skirpen. Og så en ting til. Vi etterlyser kjærestebuss. Vi har nå vært rundt på, vi har vært rundt på Hurus, Not, Hurra meg rundt. Det er ikke kjøpet kjæreste mot, liksom. Jeg skjønner ikke gutta, vi er steke, liksom. Ok. Takk til Oceans-gutta, og ja, Skarpen, takk til deg. Bare hyggelig. Men sær gutta. Nå kjører vi.